Kjære landsmøte, Senterpartiet vil bygge hele landet. Det er fordi at vi ser verdien i at folk bor i hele landet, at verdiskapningen skjer i hele landet, og da trenger vi en infrastruktur som favner om hele landet. En infrastruktur som sørger for at folk kommer seg til og fra arbeid, som sørger for at næringstransportene kommer seg av gårde, at verdiene dette landet bygges på blir solgt, og at vi tjener de pengene vi skal selge. Tjener de pengene vi skal. Men da trenger vi en infrastrukturpolitikk for framtiden. Da trenger vi en jernbanepolitikk som inkluderer hele landet. Og derfor er det viktig at det er innstilt på i programmet at vi skal igangsette planlegging av jernbaneinfrastruktur ut og i Nord-Norge for utbygging. Det handler om hele landet. Og det handler om hele landet når vi snakker om båt og ferge. Fordi at det er godt å se at andre partier kommer etter Senterpartiet. Men jeg kommer aldri til å slutte å minne om to statssekretærer fra Høyre og FRP som i 2014 hadde ett svar på kritikken mot at fergefylket tappte penger fra regjeringens omlegging inntil systemet. Og de sa, problemet er ikke at dere får for lite penger, problemet er at dere fikk for mye før. Der ligger hjertet og sjela til Høyre og FRP når det gjelder distriktspolitikk. Det glemmer ikke folk. Vi skal bygge hele landet, og det er godt å se at vi har gode forslag på ferge og båt. Men vel så viktig er infrastrukturen knyttet til fylkesveinettet. Cirka 8 milliarder etterslep i Norge på 45 000 kilometer fylkesvei. Det er sterkt, og det er godt det som står i programmet vårt. Vi skal ha et kraftfullt løft for fylkesveiene, for de er viktige for folks hverdag, for næringsliv og for framtiden. Tusen takk.